Kapittel 13 i historieboka. Demokratisering og nasjonsbygging i Norge. Dette er et av de kanskje viktigste kapitlene i læreboka om norsk historie, fordi dette strekker seg altså fra begynnelsen av 1800-tallet og helt fram til unionsoppløsningen i 1905. Her er det mange viktige kompetansemål å være klar over, og hovedlinjene i dette kapitlet, det er året 1814. Vi skal se hvordan 1814 var mulig, og hvilke konsekvenser dette fikk med grunnloven. Og så skal vi følge 1800-tallet og framveksten av demokratier og parlamentarismens innføring opp mot unionsoppløsninga i 1905. Men hvis vi begynner med 1814 og ser på Europa utenfor Norge, så var det altså Napoleonskriger på starten av 1800-tallet, og Danmark-Norge, altså Norge var i union med Danmark og hadde vært det i vel 400 år, og når Napoleonskrigene kommer, så blir hele Europa involvert i konflikten, og mange land må ta stilling til hvem de skulle være i allianse med. Danmark-Norge valgte å være nøytrale så lenge som mulig, men i 1807 så angriper britene København og stjeler den dansk-norske flåten for å tvinge Danmark-Norge til å velge side. Og den danske kongen velger da å gå i allianse med Napoleon og Frankrike. Og konsekvensene ble at vi ble nå en del av blokaden mot Storbritannia. Dette ble en katastrofe for Norge, fordi vi var avhengige av import av korn, så det ble hungersnød i Norge. Altså, folk sulta rundt om i Norge på grunn av denne blokaden. Så vi kan si at det var alvorlige interessemotsetninger mellom Norge og Danmark, og dette var en rent sånn geografisk ting som gjorde at vi ikke hadde felles interesse lenger. I Sverige så får man valgt en ny tronfølger i 1810. Da tok den svenske kongen og importerte den suksessfulle franske generalen Jean-Baptiste Bernadotte, og han tok navnet Karl Johan, og han blir altså da tronarving til den svenske tronen. Og han ser som mål nå å erobre Norge i stedet for Finland. Etter hvert så er svenskene med å beseire Napoleon. Og mens Karl Johan er opptatt med konflikten på det europeiske kontinentet, så blir det gjort en avtale i januar 1814, den såkalte Kiel-traktaten, hvor Danmark skulle avse Norge til Sverige, fordi svenskene skulle få et krigsutbytte etter å ha vært med å beseire Frankrike. Så denne Kiel-traktaten, den danner starten på det som skulle skje i 1814. Norge skulle nå bli en del av en personalunion med Sverige. Denne Kiel-traktaten, den møtte blandede reaksjoner i Norge. Noen så nok positivt på en union med Sverige. Embedsmennene var sterkt knyttet til Danmark og var mer skeptiske. Og for mange grupper i Norge så ønskte man jo en mer fri forfatning og en selvstendighet. Så den danske prinsen Christian Fredrik, han blir sendt til Norge for å få i gang et opprør og gjøre Norge fritt og selvstendig og hindre at Norge kommer i union med
Sverige. Og Christian Fredriks litt sånn skjulte taktikk, det var jo at han skulle en dag arve tronen i København og Danmark, og da kunne det være smart å ha sikret seg Norge i forkant. Så han reiser land og strand rundt, og han innkaller etter hvert til en riksforsamling med 112 representanter som møtes på Eidsvoll, og her i april- og maidagene 1814 så får de lagt en norsk grunnlov, og den valgte Christian Fredrik til konge i Norge. De to store partiene på Eidsvoll, det var Selvstendighetspartiet som var størst, og Unionspartiet da. Her ser du et bilde på venstre side av Karl Johan, og Christian Fredrik på høyre side. Denne 17. mai-grunnloven, den sa at Norge skulle være et konstitusjonelt monarki. Norge skulle ha en maktfordeling, en tredeling av makta, utøvende makt med konge og regjering, og en lovgivende makt med stortinget. Den dømmende makten, det skulle være domstolene. Man skulle ha en ganske utstrakt stemmerett og rettssikkerhet, og eiendomsrett blir nå felt inn i grunnloven, også da en allmenn verneplikt og en begrenset religionsfrihet blir tatt med. Dette bildet her som henger i Stortinget, vår nasjonalforsamling, kjenner jo alle veldig godt. Dette er selve nasjonalikonet fra Eidsvoll 1814. Men Norge skulle likevel ikke få sin selvstendighet. For Karl Johan, han hadde jo vært opptatt med å beseire Napoleon. Han velger å gå til krig for å få Norge inn i personalunion med Sverige. Christian Fredrik, han gjør en rask retrett, og han møter Karl Johan i Moss, og konstitusjonsgården i Moss, og der signerer de Mossekonvensjonen, og der blir det bestemt at Norge ikke lenger er selvstendig, men skal være en del av en personalunion med Sverige, og Christian Fredrik kan abdisere som konge. Og nå er det den svenske kongen som overtar. Så i 1814 så har altså Norge tre konger. Først den danske kongen, så fra 17. mai og fram til 14. august så er det Christian Fredrik, og etter 14. august så er det altså svenske kongen som er konge i Norge. 17. mai-grunnloven er likevel veldig viktig og har stor symbolsk verdi for Norge. Og jeg kan si at dette opprøret som det hadde vært knyttet til å skaffe seg en egen norsk grunnlov, det er liksom den selvstendighetslinja som vi bare ser vokse sterkere og sterkere ut over 1800-tallet, etter hvert med innføringen av parlamentarismen, og så da til slutt unionsoppløsningen i 1905. Så har vi liksom fullendelsen av selvstendighetslinja. Vi kaller gjerne Norge på 1800-tallet for embedsmannsstaten, og det er fordi at embedsmenn, altså disse som hadde utdanning og hadde trening i statsstyret, det var den ledende klassen. Embedsmennene utgjorde 1% av totalbefolkningen, så det var ikke noen stor klasse dette, men det var embedsmennene som ledet det politiske og for så vidt det sosiale styret av Norge. Embedsmennene, de var sterkt knyttet til dansk språk og kultur, sto egentlig langt unna liksom, folk flest i Norge. Embedsmennene var ofte fremskrittsvennlige og ville ha liksom, demokratiske krefter og industrireising og sånn. Og paradoksalt nok så er det dette som til syvende og sist blir embedsmannsstatens fall da. Utover 1830-årene så blir det valgt inn flere bønder i Stortinget, og i 1837 så får Stortinget vedtatt formannskapslovene som gir et ganske stort kommunalt selvstyre, og dette bidrar til viktig politisk skolering av mange velgere rundt om
på landsbygda i Norge. Så får vi en bondeopposisjon og motkulturelle bevegelser, og da er det verdt å nevne bondevennen Søren Jobbek. Det var han som bare ble kalt for Søren Neibek, fordi han så ofte sa nei til det embedsmennene og svenskene ønskte. Og så har vi tre viktige motkulturelle bevegelser i Norge. Først da lekmannsbevegelsen, som var en religiøs bevegelse som handlet om at flere enn bare prestene kunne forkynne kristendommen da. Den andre motkulturelle bevegelsen, det er avholdsbevegelsen, fordi at alkohol og sprit ga store sosiale problem, og mange kvinner, men også menn, var viktige i avholdsbevegelsen. Og den tredje motkulturen, det er den såkalte målbevegelsen. Verdt å nevne her Ivar Aasen, som alle kjenner, som jo reiste land og strand rundt for å lytte til folks talemål, og dette skrev han ned og gjorde om til et skriftspråk, nemlig nynorsk. Skolen blir gradvis viktigere og mer utbygd, og fra 1860 så blir det vedtatt at alle barn skal gå minst 12 uker i året på skolen. Parlamentarismens gjennombrudd kommer på 70-80-tallet, og parlamentarisme, det handler altså om at regjeringen må ha flertallet bak seg i Stortinget for å kunne styre landet, og at statsrådene skal møte i Stortinget. Søren Jobbek var en viktig drivkraft i denne statsrådssaken, og han fremmet dette fire ganger for Stortinget, og den fjerde ganger i 1882, når Stortinget vedtar parlamentarismen, så kunne ikke den svenske kongen nekte dette mer, og dermed så får vi altså da en vetostrid, og vi får i 1882 en riksrett mot regjeringen. Den tapte den svenske kongen, og med det så innføres altså parlamentarismen i 1884. Og Johan Sverdrup blir utnevnt til den første statsministeren. Parlamentarismen måtte gå seg til. Dette betydde nå at Stortinget skulle få mer makt, og regjering og embedsmennene mindre makt. Og vi får de første politiske partiene, Venstre og Høyre i 1884. Tre år senere kommer Arbeiderpartiet. Nasjonsbyggingen er også viktig å nevne på 1800-tallet, og ikke minst da disse motkulturene og kampen for et eget norsk skriftspråk. Og vi kjenner jo denne perioden fra norskfaget kanskje best som nasjonalromantikken, fordi den norske bonden og bygdekulturen og den norske naturen blir idyllisert, romantisert kan vi si, også innen bildekunst ser vi jo dette. Dette er Tidemann og Gudes brudeferden i Hardanger, viktig nasjonal ikon. Og så fram da mot 1905 og unionsoppløsninga. Her er det verdt å nevne denne konsulatsaken som Venstre løfter fram gang på gang i Stortinget, for dette er det som til syvende og sist splitter personalunionen Norge-Sverige. Venstre mente da at Norge burde være en egen stat, fordi vi har helt spesielle interesser i utenrikspolitikken, og derfor navnet konsulatsak. Kristian Mikkelsen er statsminister, og han driver denne konsulatsaken igjennom. Og til slutt så godtar den svenske kongen, kong Oscar, kravet og erklærer unionen oppløst. Og i 1905 så får vi folkeavstemninger om unionsoppløsning og om Norge skulle være en republikk eller et monarki. Resultatet ble monarki, og vi fikk den danske prins Karl til konge, og han tar navnet kong Håkon den syvende.
Og kongen hadde en prins.